tilbake til paradiset mitt. Denne gangen inn i drivhuset. Ja. YouTube er en fantastisk plass. Jeg er helt ny. Og før jeg rekker å lage ut en eneste video, så får jeg tilbud om noe som jeg ønsker meg kjempelenge. Nemlig aspargesfrø. Dette er fra en dame som jeg ikke kjenner i det hele tatt. Har kun skrevet litt med henne via YouTube. Og jeg har vært misunnelig på hennes aspargeser. Misunnelig kjempelenge. Og nå har jeg fått mine egne frø. Se her. Mary Washington heter de. Det verste er at dama skulle sende meg disse frøene. Hun skulle søke opp adressen. Det varte, og det rakk. Vi er tross alt i Norge, begge to. Og jeg begynte å lure på kanskje hun ikke har sendt dem en gang. Men det viser seg jo det at i går, da fikk jeg et lite brev med den livlige lyden her. Utenpå det brevet så ser jeg at det var feil adresse. Det er nå 12 år siden jeg flyttet til denne adressen. Og ved en eller annen merkelig grunn så har hun klart å finne den adressen jeg hadde før. Jeg er veldig spent på hvor den står her, for det var ikke helt bra. Men det mest fantastiske er at posten har fikset opp og fikk sendt den til meg. Til nesten rett adresse. I hvert fall kom den jo fram. Det tok ca. 10 dager å sende den her. Så den har vært på den reise rundt i Norges land. Nå skal jeg prøve å så de. Asparges er jo en sak som tar mange, mange år. 3-4 år. Når du så fra frø og til du kan høste ordentlig. Hvis jeg rydder meg litt plass. Så er det jo sånn at det er ikke varmt nok her ute til at jeg skal så her ute. Fordi det er så mye bedre lys å filme i. Og mye koseligere å stå ute enn å stå nede i kjelleren. Der er det minst like mye rot, men det er ikke like mye lys. Ja, skal vi se. Først må jeg jo hente jord. Og det jeg gjør da, er at jeg bruker en sånn her. Om du klarer å se. Her er litt grovt. Litt røtter. Litt kvister. Dette er fjorårets varme... Komposten fra fjorårets varmbenk. Der har vi det. Og dette er for grovt for søte små spirer. Hvis de treffer på det her, så tror jeg ikke de trives. Men når plantene er større, så bruker jeg det sånn som det her. Men til sånne små, så gjør jeg det på denne måten. Det er så deilig. Nå har vi hatt storm igjen. Så det ser ikke ut som noen av mine varmbenker i år blir varm. Det som står her er nå 12,5 grader i jorda. Men det er jo helt utrolig. Når vi har hatt minusgrader, vi har hatt 5-6 minus ute på natta, så klarer den å holde og aldri gå under 12 grader. 12,5. Da har jo røttene, det som ikke blir røtter, da har jo frøene det. Jeg jukser litt. Jeg har jo allerede gjort litt før. Jeg ville bare vise dere det. Det her, det lar jeg bli det igjen. Så legger jeg det, nei, du ser ikke. Så legger jeg det her i bunnen, i lag med bokashi igjen, på en annen potte, store potte. Så får det fortsette å kompostere. Så tenkte jeg skulle nevne en sak. De her. Ja, de har jeg brukt noen år. Og det gir skjønn, og jeg finner små plastbiter i jorda. Nå er det jo mye fokus på plast, og særlig engangsbruk. Jeg bruker jo ingenting en gang.
Men jeg skulle gjerne ønske at det ikke fliser seg sånn opp og bare datt i stykker. Det er fint at man kan gjenvinne, men det er begrenset hvor mange ganger du kan gjenvinne plast. Så jeg har vært så heldig. Skal dere se. Jeg har vært så heldig at jeg har fått arvet sånn litt stødigere brett. Dette er batteri. Så jeg har da fått lov å arve de. De er ganske dyp. Så du får... Jeg håper det her er dypt nok for aspargesen da. Faren med å ha sånne her brett er at jeg tenker, så praktisk. Her kan jeg så enten 11 forskjellige sorter den veien, eller 6 forskjellige sorter den veien. Tar jo ikke plass i det hele tatt. Når du har fylt opp 2 eller 3 sånne her, så tenker du at wow, det her var fine greier. Men det er 66. 66 små potter her. Når det skal pottes om i 66 litt større potter, som igjen skal pottes om før vi kan sette det ut her. Tipper noe går ut i april. Men, det var skarpt lys. Kan jeg finne skygge? Sånn. Noe går ut allerede i april, og noe må jeg vente til ut i mai. Midten av mai, da bør det være slutt på frostnetter. Håper jeg. Får du tak i noe sånn her? Ja, du får kjøpt det også. Men de har de tåler mye mer. Det er klart de kommer til å gå sunn. De her har allerede brukt i noen år før jeg fikk de. Jeg fikk de i fjor. Og jeg har faktisk for mange. Og så har jeg da investert i skobrett. Ta-ta! Så da får de stå i ro der også. Det jeg må gjøre nå sårer jeg. Jeg er ikke engang sikker på hvor dypt de skal eller noen ting. Jeg bare sår. Jeg er så lykkelig jeg har fått asparges. Tusen takk, Benny. Se om det holder. Nå er det selvfølgelig mye dyrere hvis man må kjøpe denne type potte. Men de varer jo mye lenger, så da har du jo på mange måter spart inn de pengene. Og du slipper den frustrasjonen når du skal sette i gang, og det er bare lørv igjen. Det er et veldig nordnorsk ord, tror jeg. Lørv. Nå er de helt ødelagt. Og en liten bille. Så det her er helt egen såjord, som jeg kaller det for. Hjemmelaget såjord. Det er min egen varmbenk med hestmøkk og høy. Så når den var blitt kald og det var begynt å bli på sommeren, så plantet jeg tomater i det. Og i og med at jeg ikke har hatt noe sykdom på noen ting hittil, fingers crossed, så bruker jeg alle jorda på nytt. Lager et lite hold her. Liten forskjenking her. 66. Jeg er spent på hvor mange frø det var oppi der. Sånn. Åh, hvor spent er det her. Det har blitt så bra. Å være så snill. En liten skolopende. Hei, hei. Unnskyld, jeg har vært det. Denne jorda stod jo ute og var frosen. Og så har jeg tatt den inn og tina den. Og nå tar jeg den ut igjen for å så i lag med dere.
Og dermed så har mikrolivet og de små billene og alt våknet til liv igjen. Da er jeg tilbake. Et lite sceneskifte her. Akvariusen har kommet inn i kjelleren. Og så har jeg tatt frem en tom murerbalje. Bokashi er også veldig viktig for meg. Jeg er ikke noe flink å lage vanlige komposthauger. Jeg bruker materialet i hagen direkte i bedene, eller oppå bedene. Hvis dere hører at det er gale, så er det ikke jeg. Det er han Haftor. Han jubler vel for at det begynner å bli vår. Jeg har kjøpt denne varianten av Bokashi. Det finnes flere. Og det ene er sikkert like bra som det andre. Men det her er beite, har teftelokk. Og det her har jeg hatt nå i... Ja, det blir 3 år til sommeren. Siden jeg begynte med det her. Jeg har hentet kaffegrut ute på arbeidsplasser, bare for å få fylt opp. Det tok litt lang tid. Og da får jeg litt sånne poser. De legger ned. De tar litt lengre tid å kompostere, men de går til å flyte ned de også. Så har jeg litt, skal vi se, her har jeg litt sånn rusk. Litt grov jord igjen. Masse kvister. Jeg vet ikke om du klarer å se det. Det er sånn at jeg har stått nede så har jeg hatt noe sånne blomster på. Men den er blitt knekt. Gjenbruk. Den er ikke ferdig for det om den er knekt. Og da, på våren så bruker jeg opp det som jeg har hatt liggende. Det som har vært blomster i og alt sånt. Beklager etter for å springe. Haftor kommer nærmere. Kanskje han vil være med. Vi ser. Mer plass. Og den her enda er veldig frossen. Det er ikke så lurt å bruke frossen jord. Men dette toppen her har i hvert fall tina. Så det kan jeg bruke. Bokashi har en del begrensninger når det gjelder temperatur. Nå har den der stått inne på kjøkkenet, fylt opp, og den har stått og fermentert i 2 uker ville vært nok, men jeg tror den har fermentert i nesten 4 uker. Så jeg har liksom ikke prioritert det, så står det der. Jeg har en bøtte til som jeg fyller på. Her er litt gammelt jord i bunn. Forskjellig rusk og rask. Se det hvis du vil. Hvor mye du klarer å se i dette lyset. Faktisk her i dag. Utover der. Så har jeg gjort en ting. Det ligger rist nedi her. Den får jeg aldri opp. Så jeg har knytt fast en taustopp på meg. Kan du se? Den sitter enda fast i bunnen, den rista. Så hvis jeg skal vaske den. Her er den delen av Bokashi som lukter. Jeg bruker å si at det lukter ikke rose. Det lukter faktisk ikke noen slags blomster, så jeg kjenner det. Men det går så fort og gjør det ondt i jord. Og når jeg skjøller den her nå, så kommer jeg til å slå det vannet over i rabarbraen og løken og det som står ute. For det er jo enda bakterier oppi der som jeg vil ha. Og så nå så vet jeg jo at
at jeg snart skal ut og så plukke om noen planter og sette ut her i snart, om en måneds tid. Hvis det er over 15 grader, gjerne opp til 23, 24, 25 grader, som det vil bli her inne nå på våren, pluss at den her er svart, så vil prosessen gå litt fortere enn den vil gjøre nede i kjelleren snart, der jeg også har en sånn her bøtte stående som jeg har blandet i løpet av vinteren. Her er alt mulig, til og med fisk. Ser du den her? Det er faktisk en tørrfisk av torsk som var litt glemt av. I løpet av noen få uker nå, hvis temperaturen holder seg hjemme, det gjør den jo ikke, vi har jo frost på natta. Det er jo i hvert fall langt under 15 grader. Det er lenge til vi har 15 grader på dagen. Men akkurat her inne, nå har vi, hva skal vi se, 18,7. Det er ikke så ille til å være på en ettermiddag i slutten av mars. Man blander rett og slett jord med matavfall. Og jo bedre du blander det, jo mindre biter du har. Den der torsken, den kommer til å ta litt tid. Men den brytes ned den også. Jo fortere vil det gå. Jeg trodde jo at den jorda bortpå her var blitt tinnet til i dag. Jeg tok den opp i går. Det var kanskje litt vel optimistisk. Her er det vekstmateriale, og det er jord, og det er høy. Alt mulig. Denne saken kan jeg nok ikke gjenbruke flere ganger. Den går i plastsøppel. Avslutt alltid med jord på toppen. Gjerne noen centimeter. Så kunne den her ha stått inne. Jeg har eksperimentert og hatt det på badet. Det gikk kjempefint, helt til noen begynte å røre på den, for da kommer lukta fram. Men så lenge du har et lag med jord på toppen, så er det ikke noe lukt. Og inne har vi det jo varmere enn ute. I hvert fall i denne delen av verden. Nå får de her bakteriene fortsette. Vi omdanner alt til jord. Og nå er den bare fylt opp til hit cirka. Så jeg kan ha minst en bøtte til oppi her for denne folen. Men jeg kommer heller til å spre på forskjellige. En annen ting man kan gjøre er å bruke store potter. Men jeg skal ikke ha noen store potter nå. Enda. Da legger jeg bare å gjøre på samme måten. Jeg har noe litt grovt i bunn. Litt for gammelt. Utsarva jord. Og så har jeg blendet bokashi på toppen. Og kanskje litt såjord helt øverst. Eller i alle fall noe ren jord helt øverst. Det kommer an på hvor sterk plantene er. Men etter et par uker, selv om dette ikke er omdannet, så vil det ikke være så surt. Og da vil plantene kunne trives i det.